I dag skal jeg prate om en negativ og en positiv opplevelse jeg har hatt den siste par dager. I går og i dag. Her om dagen så fant jeg en fin komfyr på Finn. Vi har planer om å kjøpe oss ny komfyr, for det, den vi har, den har en veldig sånn fæl fastbrent flekk inni stekeovnen, som ikke får regnet, og den avgir røyk når jeg varmer den opp til over 200 grader. Så ryker det som et helvete ta den flekken i åpne komfyrdøra. Så vi må bare få oss en annen komfyr. Og da fant jeg en fin en på Finn, som kostet 2000 kroner. Den var et år gammel, og var veldig pent brukt, skjønte jeg. Så jeg tok kontakt, og først måtte jeg få noe til frakten da. Så jeg la ut et innlegg på en småjobbgruppe på Facebook. Og der fikk jeg ganske fort respons fra en kar oppe i Snertingdalen som kunne kjøre og hente komfyren for meg. Og han kunne også kjøre den gamle på en millestasjon, så jeg var kvitt den. Så jeg avtalte med han, og så jeg først hadde kontakt med han da. Og så tok jeg kontakt med selgeren og hørte om komfyren fortsatt var tilgjengelig, og om det var varmluftsfunksjon på han, som vi igjen vil ha. Den var tilgjengelig, han hadde varmluft, så jeg sa at da skal jeg... Altså da tok jeg kontakt med han som skulle kjøre da, og avtalte at han kunne bli med meg i morgen på onsdag. Så vi avtalte at jeg kommer onsdag sånn rundt bortimot 5-6 skrev jeg endte opp med. Vi kommer sånn bortimot 5-6 skrev jeg, og det var greit for selgeren. Så da hørte jeg etter mer fra han, og jeg avtalte å spikere alt sammen med han sjåføren. Men så i går, da kom det melding fra han glupugge på Gjøvik som hadde komfyren. «Hei, komfyren er solgt», skrev han. «Jævla idiot», tenkte jeg. «Jeg har solgt det da. Vi hadde jo avtale», så skrev jeg åtten. «Det var veldig dårlig gjort av deg. Vi hadde jo en avtale», skrev jeg på melding åtten. Det fikk jeg ikke noe svar på. Så han kaller seg Arne på Finn. Arne med små bokstaver. Hølte jeg på Gjøvik. Så hvis det kommer en fin annonse for en som heter Arne med små bokstaver på Gjøvik, så ikke kjøp noe til han. For han er dønn useriøs. Han er ikke til å stole på. Så han bør det til andre fra. Det har jeg lagt ut på Facebook, og det sier jeg her. Så det var veldig skuffende. Så jeg ble flyforbannet på han. Jeg hadde kommet til å ha sagt åtten. Vitten hadde svart meg at det kom til å advare folk i kinne mot den. At den var useriøs, men siden han ikke skrev noe tilbake til meg, så har ikke jeg skrivet noe mer åt han. Men jeg har advart mot den på Facebook. Og nå advarer mot den her på YouTube, slik at flest mulig blir obs på at han er i hvert fall ikke til å stole på, da. Har du gjort en avtale med han, så kan du være banne på at han bryter den avtalen, hvis du ikke kommer og henter han på flekken. Så slik er det. Og så var det en positiv ting. En positiv ting som veger opp litt for negative, det var i dag. I dag har jeg vært på kaffen Bops på Rudshøgda. Veldig trivelig kaffe etter den har vært nybygd. En av de triveligste kaffe jeg har vært på. Og en menu som får det til å gi meg vann i munnen, rett og slett. Uansett hva jeg ser på den menuen, så gir den meg vann i munnen. Men det var ikke det som poenget her. Jeg tok meg en kaffekopp og en kaffen, for der skal jeg møte en artist som kommer fra Østfold. En som heter Kai Robert Johansen. Han er egentlig ganske godt kjent, hører i dansebandvokalist i mange år, han spiller trompet og er litt sånn multiartist, multimusiker. Og han har jeg møtt flere ganger før. Så han er en veldig trivelig kar, og nå hadde han litt nytt å fortelle. Han har kommet med en ny låt, og så har han fått beskjed om at den skal lanseres i utlandet. Den skal lanseres faktisk i Kanada og Australia. Med en trompetplate gitt ut. Og så har han fått en troféplate for salg til plater i Tyskland. Så han kom for å fortelle litt om det nye som har skjedd i artistlivet hans. Og vi satt ved bordet på Oppsal og hadde intervju der. Hadde med oppdageren min gjort et koselig intervju med han. Nå kommer det en diger tømmerbil her. Skal bare stå litt på siden her til den får passert. Bare vente litt. Altså, alle som bilen har kjørt forbi. Så kommer det mange flere biler også. Hallo. Jeg er snart tilbake, men det kommer veldig mye biler her nå, så bare vent litt og vær litt tålmodig.
er det like før. Der var rushet forbi. Så det intervjuet ble veldig koselig, og så etterpå så... Vi satt og pratet litt etterpå da. Annet av trafikk. Jeg tror klokka var 4 på eftan, 9-8 på kveld. Men altså, vi satt og pratet litt etterpå. Vi hadde veldig mye å prate om, og altså, når vi restet oss og skulle gå ut da, så var det noen folk som satt ved et annet bord like borte for der, etter rett over for oss omtrent. Og hun dama i det selskapet så så rart på meg. Så jeg tenkte sånn, så har jeg pratet alt for høyt nå, tenkte jeg. Nei, har vi pratet så høyt at hun ser rart på oss, tenkte jeg. For både Karobert og jeg, vi prater jo veldig. Og jeg har en tendens til å prate veldig høyt når jeg prater. Så jeg har liksom ofte bruker litt mye volum. Jeg tenkte på den vika at om hun dama synes vi pratet for høyt. For det var vel bare vi som pratet så opp og søkte i kaffen der. Men slik blir det igjen når jeg er ute opp til ting og møter folk, så sitter vi og prater på kaféer og spisesteder, og da blir det ofte litt høyt volum av inntrykk da, slik er det. Men som sagt, veldig koselig intervju med Karobert. Han tok turen helt ifra Sarpsborg til Rudshøgda før han møter meg, og det er stor ære. Så da vog det litt opp for den dårlige opplevelsen jeg hadde med den komfyren i går. Så slik er det.